ikke boja vi. Det bara kører fra her i dag. Sånn og det var her. Jeg har rettlise 20 søyer, Atlan Daniel. Og det en finsk tingkvinna som heter Päivi Räsänen, som bare hever tid en mynd av Romerbraunen 8, 25-22, her som det sier at at det er synd, det tvei av samme kine, til synd, til ansikt, til synd i Guds egen. Hun tok en mynd av tog og postet det av Twitter. Hun ble melda, og nå kører en sæke mot henne, og hun for mølevis i fangsel 2 år, bare for å sitere skriftene. Hugsa der til. Hva det til reiast? De tåler ikke skriftene, de er av antikristi, henda togjen vi lever i det er antikrists tog som nu ryser opp. Det er launar som kom tjøknen, og det kom allar fra ES. Det er det som er instanseren som sår det ut, som sender ut av oss krøv. Vi gjør det om 2 år, det skulle genge tjøknet her. Så sender det å skrive atter. Hvis det går tekket her, så er det velsatt i okkar egen. Hvis det ikke gjør det her, så er det ikke velsatt i okkar egen. Så får det fortsatt avløyngar, bla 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 bla. Hatt det som jeg halde gong for seg. Hatt ikke bare i utnåre rånen, hatt det gong for seg. Det gong sannløst for seg noen satans ES. Men hon stender stinn, og hon sier til at hon råkner seg som lim i lutherske kyrkjen i Finlandet, hvordan hun kan til at du ikke har suttet. Den finlandske kyrkjen gautegret her, og ganger vi til gay pride og alt sort brass. Og hon sier til at hon vil være ui her, og være i en søkkende skip inntil det søkker, for jeg bjerger folk. Ja, hon skal bare passe på seg at hun ikke søker vi. Du blir ikke være limer i lutherske kyrkjen for å kunne si sannløygan. Sannløygan er lukkavel. Det er bibelske sannløygan vi skulle sige, og prætika og boa. Vi er nemlig salt og ljus, sier Jesus. Matteus 5 fra 13. Tid er saltgjærerne, men saltet have mist smakksøyn, vi hverjum skal ta være salta. Miss ikke saltet til lutherske kyrkjene, og i heimamisjonene, og til babsar, de som all danda saman og røyna at være så velsatt i egen og øren, og i samfunnet. Og det tås bare om kærløyga, vi skulle elske ødel, og ikke fordøme. Guds ord fordømer at det er. Og i sterskaste åren møvelig. Og vi får sutja til at og i Genesis 13:13 er fyrst og fyr året synd kommer fyr og i Bibelen. Og til i samband vi Sodom og Gomorra. Og tallet 13 er antikrists tal. Og tallet 13:13 er antikrists tal ganga 2. Og her kommer synd fyrst for 4. Og til i samband vi til kalla samkynne. Vil jeg potra det og gjøre det så avskiltut, det er ikke avskiltut. Det er tinderen av synd. Ta hever synd, nått som tind, som klimaks. Og ta stendig bare daumeren for dåren. Og Jesus sier til i Lukas 16, 26-30, at det når Arne han kommer atter, skulle være at lukna vid det er Sotomo. Til lykka som det, og det er naua. Bant og en daumeren kom, spittlingen var hei nått til en avsan tint, og til det som vi sutja og jokkara tog i det. Tog åpne i østen i munnen i det. For at avværa det, for å ruska ut det, tåsa sin skilje ut det, visa det hva Guds ord sier. Vi kvarin skal det ta være salta, til hian fra ikke godt for neka, utan å være kasta ut, og være trakk under mannaføtter.
Vær ikke to en saltløse klotte som god kastar ut og som så vil trakka under mannaføtter. Tider og ljøsheimsins, og en stavur som setter og en fjalle kan øyvera fjaltur. Vær to som en stavur som setter og en fjalle, som ikke kan fjallast, ta i sånt der, ta sart og ljøse, og hva det som skuiner her fjallen der, og til en bøyer som er her oppe. Og heldur kvoitja menn og kjersta ljøs, og seta det under kjeppemal, men og i en kjerstasteka. Og ta djevel ljøs at öllum som er i husen. Vi er ljøs heimsins, vi er salt heimsins. Det vil jeg være, vi er til det østene. Genesis 13:13. Fyrste for året synd, kommer fire som syndare, og til samband vi falt i Sodom og Gomorra. Genesis 13:13, men mennene ur Sodom var vonder og syndarar framme for Herren framurliga. Vet du hvordan jeg år er i enske King James i versen her? 13 år. Er det underligt? Og hva merker tale 13? Det merker opprøster. Det det som folk gjør det, at det gjør opprøst og i møte Guds åpenbæra året og vilja. De vilja ikke bodja seg under Guds ordningar, de gjør lauer, som skulle tvinga at det øvete skal være rett. Det er det angantøy. De som laudje var fyrjast nær, de som tvingat her innan kvann badnagar og kvann skola, de kommer suttja til dømare og i egene. De må være dømt og det. Johan Dahl, Bjørn Samuelsen og Inge Loin og hva annet satans bras sitter så jeg tinge. De må være dømt. De tar en dømare i videkon. De tar noen få år etter. 20-30 år så er det gommel og så dodja dit. Og da skulle du suttja god i egene. Det kan jeg si at det kom. Jeg undergjøver meg haksta dømare, og undergjøver meg hansara år og hansara lauer. Og det er avgjør, og det er lauer til smøy i det. Det er fra Satan. Og det er man undergjøver meg aldrin. Og jeg heldur tykkara lauer om hate speech. Jeg heter tykkara lauer om hate speech. Tror ikke møter hate speech. Hata du er ting som måste kunna se det. Jeg hater at det er. Det er helt annet til hvis du kommer vi høtta noen i møte en øre menneske. Men til at du sier hette og hette er, og hette rævelig, hette synd og bla bla bla, jeg tipper at du er mening. Eller det er det som du helter, og det måste kunna sige. Ja, det er for jeg sier at du fører. Det har vi sagt at jeg sier, og det sier nå. At det er lauer om reivara signan, og lepposignan er jo bønt opp ur helvete. Og tid som han var gjørst der, er satans bøten til å kunne vende om og sant og øsko, etla færa tid og i øyne loa bønt nir i høyta hola helvete. Jeg har anka respekt for det. Etla for tikra lauon. Ikke nøya. Genesis 8:20. Og Herren sier, av tog at raupe av Sodom og Gomorra er mykje, og av tog at torra sint er ekvelige hervelig. Han tar ikke bare sint. Legg meg til å være sint. Han tar ikke bare en alternativ livsstuler. Han tar ikke til at det bare vær og funnet det av som er livet til ut. Nei, ungen er det her. Du er det som du er født som. De kinskøkene du er født vi til at kine du er, og du øyer at søke hit, du øyer at være sammen med henne kinen hvis du gjør nekka. Annars kan du bare gjøre så vel å være frahaltande. Og være sammen med henne kinen så skal du være gifter. Det er ikke nok bare at vi samtykke. Så stender onkel ved en hånd her, sex krever samtykke, men det gjør det slett ikke. Det krever
Tjonaband. Det hva det krever. Jeg vil hervelig torra synd, her som året atter synd, først for året synd stendur Genesis 13:13, til samband vi til kalla samkynne, men til sodomi. Til dette gjør du sodomo. Harmelig av henne. Fyra vers 6. Ty at refsingen av misgjer døttur falsmunds større enn refsingen av synd, sodomo, som var kollrend i øynun egna bragte, og angar hendur stiavust av henne. Synd, sodomo, og torbøyner, sodomo altså var kollrend i øynun egna bragte. Fyri kvært, fyri sodomi. Det som alle Vestrøymer skal lautja og tvinga inn i kvann badnak Gudvals. Nei, jeg sier, hva skal jeg sige? Jeg ætla sige, Gud nei tikkun, men nei, I røver ikke. Gud kommer ikke nå tikkun. Gud kommer senda en eldslian døm om han iver tikkun. Det vil ha bomba I sundru saman av Kina og Russland, ödlen tørre atommegi, alle Vestrøymer som han og USA. Flagget da. Bredget det kun ta for det kan reivar og reivar signal. Bredget det kun ta. Ja, oppenberingen sier til at ta I trångten kommer og ta I plavene blir komme, da får folk ikke bredget seg enn mer, og det vil ikke vente om. Men det var bare en stått at hui. Trångten vil I 6 år, og så kommer enden, så kommer Jesus atter, og så vil daumor. Esekiel 16, fra 24. Så henta var misgjeren til tjatunne sistur Sodomo. Hugmau, pride. Hugmau, fullsemja breie, materialistisk velgångt. Pengar, velfer. Lønarhakkan, bla, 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 bla. Rujelig semja av yrkisløyse. Vær ui henne og I døten henne. Nekva fridegar, ståttan arbeidsdag, stittri arbeidsdag, lenga ferie, bla, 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 sjukra degar, allmenn skal bare betala. Og jeg heldur styrst jo hånduna til at du fatak og tørvande nå, vi stjala bare fra pensjonisten og ta med voikast, og nå manglar nå at du strammar ui, vi klupar for at de nyast, og gjer det rujkast og enn rujkare, og skattalatta og ditten datten. Det er godleis og lorstar det der. Og tar våre hastaurer og fram til anstikt. Hva er den anstikten? Det er sodomi. Framme fyrir mer. Tessvegna taugi tar borstor, som er så godt. Han fjerner det bare. Han rotar det vekk. Han sarleidar sundru saman. Og Sodom og Gomorra jo funner. Det stedfest hver der og man ser bygningarna, man ser bøyna linjer, og så man ser 50 grader hjørn her på, man ser en gøtuvir her, og grever man av sinter og I hjørnet, så det klumpar av svavle, så større som det Grever man der så opp, og hitar der ved en tendrare, så brenner der, og der stinker søran til. Det funnet, men han legger ut det. Men det funnet. Ron Wyatt fann det i Tjejefors det var. Så mye var det om du ikke varst det, til lengst han funnet. Tar fram til anstikt. Hva er den anstikten tar fram til framfor herren? Jo. Leviticus
18, 22. Tu skalt ikke ligga vi mannkine, ans og vi kventkine. Ta anstygt. Til anstigten. Ta mævur ligger vi manne, ans og han ligger vi kvinno. Til anstygt. Anstygt, anstygt, anstygt. Tikkara satans anstigter, så det tinge. God kommer hava sørsta døma sige mot tikkun. Takk for det, tikkun! Ta vera det løytil. Ta vera det løytil. Ja, jeg sier min mening. Det er satans anstigter. Det er satans anstigter og tjauvaldsflotjennom, framsøkten og jaunarflotjennom. Det er trutjer armar av satans ligame. Det kunne vente hos sant og asko. Og de som spela kristen som her og arbeider middelhatta folk her og dreier som og løgnet som teg, det er klaunar. Jekkaskorstar kvart han øynast i øyna av det kun. Som ikke var det. Rom 8, 22-22. Vottande seg sjálvar vera voisar, gjørdust tar darar. Tar for helst vera så rælig av voisar. Voisar, og vi har djeva viruslønner fyrir doktor og alt det her vårt. Djeva høyra på en annan, øyna from åre, og hessen grunneren her, og bla bla bla, og spekla seg, så spela det så eimjukt at det kommer fram her, og er ikke verdt rett her, bla bla. Og det er dumme hundar i der. Det er dumme asen, høytninga lorstar i der. Høytne hundar. Og brøyt og dør til så forgångelige gods i vrøyene mynd, gjørt lyk forgångelige manne, og foklun og fersføtten djauron og skrikjektun. Først vegna god òsning gav tar opp, fyrst og fyr, til euransko, Jøgnun gyrndinar av tar egnu gjørstun, at vann er av sunni egnu likam sunna mittlun, at det siløys i kjenska. Men det ble verre enn. Så stendet det vers 25, hver brøyt og sannløyga gods i vrøyna liggen, tar høttu og kjentu og vistu sannløygan, gods sannløyga enn ta. Han lewa i landen, år etter år etter år etter år, rundt om alt landet, og man visste det. Men så brøyte man det. Man tok liknen inn i stein 4. Og tilbøv og tjena av skapningen mer enn skaparen. Til hendt i sånn forsen under fargen. Til føringar ble materialister om en hals, og gavust er løyte av god, sånn her generelt i landet seg. Og for at tjena til skapta, tråa og tilbe til skapta materialisten, til materiella. Tilbe og tjena av skapningen og morgen skapere noen som valgsigna med over amen. Av hese grunn gav god tar opp, for erfer, at ringon liston, vile affections, vile er òsne hervelion, anskræmelion, ringon, vile, det er òsne at det er så lågt som det kan være, og ringt, som det finnes det. Jeg har sagt det langt, at det er tindren av synd, og at det er lagst at du kan fære. Og for at djeva seg ut i at det er frivillige, det er ikke født så. Det er velja det her. Det er fytla sitt sinne først. Etter at det er vært dolkai, og opplært, og avvirskei, og drien tannveien. Og det er vært færa, og lagt ned ut deg, og sagt vidt deg, at dette kan så godt være, og dette er som bare er, og at det er og at det måtte bare være til. Det passer lett ikke. Åndjøsner passer. At det er alt satanslikt. Og til kommer dit a sværa fyrir først et øynast og et år til å ha lært okra luttle bøtna badnagæren. Jesus sier at han som er minst og som trygg var med av møgnbøye. Det var bedre for han at millenstøyne var hongt om halsansara og han var druknet over hassens djup.
Og det kommer til å være. Det kommer få en døm som kommer å gjøre det tung og til fra nere etter, ikke bare nere havsens djup, men nere i hjersta gjæreren her. Her som det brenner en avgjør elder. Og her kommer det alltid oppåt. De får et evigt fangsel. Og her kommer det å brenne og i atler avgjør. Alt sånn av midtene kommer å være her, så vet ikke. Råknen tekken som smøyas av launar og trusta hatt i jøgnen og avvarska alt land i handan veien for verre syndare enn de som fremgjat her. Det er større satanister. Større satanister. Av hese grunn gav god tar opp at ringelisten. Hva er det så ringelisten er? Hva kan være verre enn siløse og kjenska? Jo, det er sjalt tarra kvinnor, brøtt og den naturliga brudje. Hva er den naturliga brudje? Det er hun, hei sin mann. Iver i hatta som er i møte natturo. Hvordan ta? Jeg skulle vi skilja til, så halde jeg det affram å lese. Og somløs øsne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brent og øsne gynt, kvørmøt i øren. Så ta øvet det her, og ta at som er i møte natturene, øsne til kvinnen til at kvinner er vi kvinnen, og menn er vi mannen. Det er ikke naturlig. Det er ikke bare en alternativ, fullstendig sunnor, rattvis gjerligur, ausindjur, lufstøyler, som hvis du bare finner det at du er til, så kan det være lukkast godt tryggvann som anker annar. Jeg har minnet trygg, kyrkjefolk, bla bla bla, og jeg byr til vår herra, og fei var, og byr god, og alt det, bla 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 bla. Du har rett i møte der. Du har rett i møte der. Og Romerbrev er det mest evangeliska brev i Bibelen. Du har evangeliene, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, så har du gjerninger av apostlene. Så kommer brev Paulus her som han leter evangeliet opp for dere. Og det første er Romerbrevet. Og første kapittel etablerer han hva synd er. Øyne kapittel 2, og kapittel 3, og kapittel 4, og 5, og 6, og 6. Hva synd er, og han fordømer alt som synd, og at vi var atler av synder og kom til korset av Guds stort. Rom 3:23, og så videre. Så ber han så spekler lett evangeliet opp, men han etablerer synd først. Og som vi sa, Bibelen viser, først og fyrir Bibelen nevner året synd og syndare til samband med sodomi. Det største synd som finnes, og det er sterskaste refsing i Bibelen. Og det skal lovgjevast fire tøy, og refsa til som taler imot tøy. Ja, vel gagnest det kun? Tid har en dømare hagre enn førja ratt. Tid har en dømare hagre enn dena ratt, og hva en annan fæna ratt. Og gjør, jeg kaller det fæna ratt. Tar som smøya sataniska lover oppi halda tøy, og døma rattvise og fremja synd. Det er en satans dømstøler. Og han har vi anker respekt for det. Det er en fæna rattur. Ta jæriska lover genge med Guds året, ta kunnet her lovenar brenna og i høyde hul helvete. Og de som smuja der, og trusta der. Og det vende men så skulle det så sannelig vende og ganga over til ved, og tala rett, og verilig hava vende i sin hjärsta. Somlos øsne mennene færande fra til naturliga brudjon av kvinnene, brent og sin gynt kvørmad i øron, men vi mannen virkande hatta, som er avsømmelitt, og møttekande og seg sjálvun, til virlega til et endurgjald, vittlosøynar,
för sina vittlo som är hörskeligt. Vad finner där så i Sodom och Gomorra? Svavel av himne som brände stenar upp och tar brände upp och tar brände en i avgen elte. Det säger Guds ord mer. Tar brände inte bara upp, tar brände en. Kvär? Tar svaler bränna i helvete. Och teckar svaler som smujas av launar här, fyra sodomie. Och som smujar lauer fyra tog att det ska vara olauligt att boa till att boa sant, boa Guds ord sant. Jag kommer alltid göra det. Nu måste jag bara sätta mig fastan. Och kalla mig kvärt vilja. Kalla mig terrorist, hätare. Jag hatar inte lauer. Jag hatar inte folk. Så ständer det av i vers 28. Vi har sett tvär för god gav dig upp. Så tar det för att bo i hatta. Ta ständer för 3 och en tar som tar lukka i oj att atterhalda god i kunnlökasønnen. I vrøver innhalda god ha nekka vi god av Jerusalem sinne. Gav god tar iver for 3. God og givet deg opp tværferer. De som geng ujasnen, de som stand ujasnen her, de som stolat her, de som kører LGBT-elaboan upp på Facebook så ju som flaggar ner i bøyen og fyrast her og turstat her og så at han kvart mansbad inne i badnagøren. Det er oppgiven tværferer. De som gjør at det ikke sutja nakka galevitt de kunne kalla det kun tryggvandi alt hva de vilja at det det ikke. Lukas 16. til 30. Og ønsker det være av døven Noa, såle skal det være øysene av døven menneskesånarins. De auto, de drukko, de giftus ved konon, ter var givnare gifto, inntil han det og i Noe før inn i ørskjena, og flauen kom og øyde de ødl. Såleis øysene som det være av døven Lots, Lot bo i Sodomo. De auto, de drukko, de kjepto, de selto, de setto nyer, de bygto. Men han sema det som Lot før ut ur Sodomo, regna i eldur og svavul fra himne, og øyde de ødl, brente de opp, fotta de av. Og god for ikke at tøyna gjøren i atter ved vattnet som han gjør det av døven Noa, men han fer at tøyna gjøren i atlare ved elde. Og det kommer at trea hans krutsk. Når det kommer kvosset, det vet ikke, det kan godt hende neste viko. Det kan godt begynne i morgen. Det er altså spent nå i samband med Ukraina. NATO doppas her, stolar USA, stolar Ukraina og Russland er så spent her. Det kan komme eldre ut, det kan føre flikkvare raketter og arme vidt av, helt inn til Norge og alle stand her. Og hele bøyer føre bare splatt. Jeg sier ikke det for henta, men øyne for henta det. Når det var det vet ikke. Men tykker det var kjøtt. Og jeg vet hvor det kommer. Jeg vet hvor, ja, men til at støvene er, vi er kommet her til. Vi standa dømen her, og jeg vet hvor dømen kommer. Det tror jeg synden hever nått sitt marsk. Også i samband vi at jeg skulle teka Kanans land og sånn ekka, så stod det om onkra stammer her, at nei, til folket, det er ikke nått synda måte, vi er ikke kommet fullt opp til tøymen. Men så stod det om andre folk, det var syndere framfor herren, og tar synda måte var altså fullt. Og god bjaua i altså Josva og Israels herde bare at øya det og drepp alt. Det var Guds vilje. Tog at det var fullkomlig spilt. Og de som geng ut og at her, de som trakk ut og at her, og vilja at her, og arbeid spenna ved all makt fire
Sodomussyndene. Det her. Og kyrkjeratningar som vilja åpna for sånn her og halda det å være pura skiltet til du fullstendig blåst og blind. Fullkomelig åpnet ikke oppgiven. Du sier oss her Paivi Rasanen, hvor som kan si du her, men hadde ikke en kyrkja. Hadde ikke en kyrkja. Rønna Bjarkas, de som sitter her og halda hatt av i ordan og har frakt i sånn her, det satansbøtt. Og om du så størst opp her og ulti og avvære, så har du kanskje 8 eller 2 av 100 hørste. Ja, jeg falt det alltid, og så det kom ut. Til støvan. Og de kunne lykke så godt hørste av en YouTube-video, eller en grøn som skriver i, eller ut av gøtene. Så bispor som spenner han av veien her, han er satans borst opp ur helvete. Han er en ES-svigarprofeta klodde, han er kjeptur. Han er plantavur. Ikke av gode, men av fanan sjolvun. Søytnan Petur 2, 4-6. Tøy god, ordi ikkje ønglunum som syndavu. Sagt han, hvis god ikkje ordi tøymon, ønglunum som syndavu. Han spardi ikkje tøyr, men kasta i tøyr nyer til hver helvetes. Cast them down to hell, og gav tøyr iver og i myskurs kjetur. Han bantar myskurs kjetur, er vera gøymtar fram et døme, og ordi ikkje hinn fotna heime, men freste Noa flau. Hinn 8. person, tog han hei tjei andre vissar i ørsene, og en rattvises boara, førande inn flauena om han iver heim hinna av godeliv. Det er god dømer, så dømer han bare atlan heimen. God fyrir ikke døme heimen atter ved vattnet, men han fyrir døme heimen atter ved elde. Det stender i samband med det, Øystein på i samband med Jesu atkom, at stjøtnene skulle falla av himne. Det som du kallar for meteorer, det er så støyner som må detta ned ur kvalvisjonen. Detta ned av gjør, som kommer eldre ut, og gjøren kommer å være fylla sånt av dem. Alla stedene. Til Gud skal ruttla himmelen, han skal ruttla himmelen, som han har bauka ruttla, og ta dette atler stjøtner nere av hjørna. Det er festar og i et kvalvirke i vrokken, og et firmament, som er fast. Såles kommer hjørna være rønsa og endernudja. Han kommer brenna. Men òsne vi krutje, og òsne vi rævlig i hjertskjolten. Det skal komme en så rævlig hjertskjolte som aldri har vært før, det leste om i oppenberingsene, og tja Zakaria, og en rævlig risting. Og det stender i oppenberingsene at alle størrbøyner i heimene skulle falla. Alle disse skojskraperne er alle stedene, og fjøtlen kommer koppa. Det har ikke vært en sånn risting. Halt det ta fast i. Råpe ta Satan, han kommer ikke bjerga det kun. Bill Gates og Pavan bjerga det kun ta. Og Fauci. Og på veie. En rattvisesboere førande inn flauene om han iver heim hinna av godeliv. Og brøytande steier Sodom og Gomorro iver i øsko. Avdømte tar vi en kvelving. A kvelva til å velte opp nyer.
Det är något det samma som du startar Solanden och Islandet. Du kører ut här vad det hänt här. Det ser ut som du har tagit mannen och nej, ända och säger andra talen och en sovereign jarsholte att stor stitcher av gör bara för upp och till allt knuse. Och så måste han är det simpelt en kopp av. Simpelt hen. Det kommer hänt om alla görna. Allt tar fast. Jeg renner inn i Herrens tårn, og her det tryggur. Her de tryggur. Løyde meg opp til hansara. Bøy etter hansara komo. Ta han kjemur, så lytter han meg opp. Jeg leide minna sal opp i hansara varvåslo. 100%. Ropst opp. Ropst opp. Det måste skje, jeg måtte säga på en av en. Det har jeg akkurat sagt. Så det måtte bara finna det jo i. Brøydande stægir Sodom og Gomorra i Vrjøsko, avdømte tar vi en kvalving. Gerande tar til et firedømme, taimon, som atana skulle liva av godelige. Hvordan ta? Gera det samme som det gjør det Sodom og Gomorra, gera det til, så her var det tikkere firedømme, til det her var et eksempel. Løyta oppe på Ron Wyatt, R-O-N, W-Y-A-T, alltid 2T, Ron Wyatt, Sodom and Gomorrah. Det en längre dokumentär på en timme, han filmade allt det här. Det har filmat det här, det inne i Saudi-Arabien, ångstan här. Det just här som Bibeln säger att det just här. Ingen har sett det, ingen har, alltså folk är bara så blind, för att lägga inte ut det. Men det här. Ja. Og fyrdømme taimon som 18 skulle leva godlige. Og fyrdømme, et eksempel. Og utfruja i rettvusa lott, plavar vi en grafskittna levna hina vonto. Utfruja i han. Utfruja i han. England kom inn her og hala, vi kunne ikke tøyna bøynar før en tid kom ut. Det stender her. Men han tar bjerg av tøymon. Halleluja. Og Jotas sier i vers 1, «En ta som Sodom og Gomorra, og stegin i kringtøyra lykan hatt, djevande seg sjálvar ivi til siløysis, det var det første, og færande et fremmanden kjøte, fremmanden kjøte, det etter samme kine. Det er det som du sagt at gjør det. Så det altså tøtningen av det. Det en annan djup og lønter tøtninger ui her. Det det primære det merker. Setter fram til et firedømme, at det et eksempel, et firedømme, løyande refse dømen av avion, elde, suffering the vengeance of eternal fire. Så, tid som spenner handan hessa løgnene her i førjar, jeg sier bare vel gagnestikkun. Jeg sier ikke en gang god nøye tikkun. Jeg sier til at tid voisa hva tid Satans yngel, orma avkom, Belials bøtten, öllsomul, det kunne vende om. Men så skal det være en sånn omvending. Her det av ansikt for ansiktene, og tale et tøy, og arbeide med tøy, og standa ved Guds år. Men så må du gjøre oss det fylgja bispe. Han gjør ikke det. Jeg sier det kunne være flest, tøy at i Korint var en så rævlig sileiser bøyer til det hadde tempel her, og det hadde tempelskøtjer og sånne, og det var en pastor av til høytene tilbyrende, det var skøtjelevnaver og orgier. Verre ting, altså, og som sodomi og sånne. Det var faktisk så rævlig dolke her, men de hørte evangeliet og vendte om, ble vasket og kom bort ur at den tog. Og Paulus sier det i 4 Korint 6,
at slutjer hadde sommer av dem verre. Men nu var det vaskair, rønsair, halkair. Jeg skal lese det. 4 Korint 6 fra vers 9. Vet at det ikke, at en auratvise skulle ikke arva kongadømme Guds. Vær ikke vittløyter, kvarski siløysingar, eller avgodadyrskarar, eller hårdamsfremjarar, eller kvinnelatier, men som latast vera kvinnor, transvisittar altså, tar latast vera, tar det ikke. Tar det bare et problem til at tar forvirra til det øynasta. Eller misbrukarar av seg sjálvum vi mannkine. Misbrukarar. Det omfattar alla kjensku og sodomi. Og i bibelskun høpe. Abusers of themselves with mankind, that order mankind, thou shalt not lay with mankind as thou doest with womankind. Mankind kalkin, egentlig. Mævur fyrst og fremst kallmævur. Tøynast òsning kvennmævur. Eller misbrukar av seg sjálfum vi kalkine. Det menn vi mannen. Og tøyast kone vi konen. Ja, men les Rom 8 som vi løser Janne. Du setter alltid skrift opp med skrift og leter det opp saman. Eller tjauar, eller guirier, eller driskjumenn, eller illmælesmenn. En illmælesmenn til en som mæler illt, men som han ikke halter i. Konstaterer du sannløkken så er det ikke en illmælesmenn. Eller peninganøyarar skulle arva kongadum Guds. Det sier arva ikke kongadum Guds. Og slutjer våre summer av tykkun, men tid tvåeier, men tid halvgeier, men tid rattvustgjørter, og navn i Herrans Jesu, og vi anda Guds vårs. Det tror jeg tar våre altså frelster, ikke bare kyrkjefolk, dr. konfirmereier, kyrkje og en av men hildu vi og ukkav og stola og alt det her som der skulle vi rønnseier av. Rønnseier fra. Var det så tryggvann? Er det så tryggvann det lykka vel? Nei. Du måste av sonnen vende av sonnen vil endreføtter, av sonnen. Titus. Kjenner du Guds nøye av sonnen, så misbrukar du han ikke til kjensko. Til å avvære Peter i møte. Jeg misbrukar Guds nøye til kjensko. Titus 2:11. Du er Guds nøye som vi fører, frelso, byrst for öllum mannum. Lærande okkun evnoktandi av godlileika og veraldliga lister. Skulle vi liva edruliga, rattvuseliga og godeliga og Jesu nuverande verald. Guds nøye, hun byrst, og hun vi fører frelso. Hun byrst for alle mannen. Gledebåskapen vil prætika om alle hjørna. Men her som du kjenner Guds nøye, og smakkar henne, her lærer hun til at evnokt av godlileika og veraldliga lister, og at liva edruliga, rattvuseliga og godeliga og i sin nuverande verald. Vantande etter hinn sel og vevn, og hinn dordmiklo byrsting hins mikla Guds og frelsara vårs Jesu Kristus. Og kapittel 3, Titus 3 fra 4. Titus 3, 4 og 5. Men etter gøska og kærløyge Guds, frelsara vårs, møtvis mannen byrstist, ikkje av rattvuses verskun som vi var gjørst, men samsverande vi som miskun, han frelst vi okkun. Vi tvajingen av endurføying, og endurnudjan av halka andanen. Tvajingen av endurføying, til endurføyingen sjálv som tvåar, og endurnudjan av halka andanen. Det er ikke ritualet
som Dahl vil gjøre det til. Han kallar det å bæ. Og så tenker jeg det til badnadåpen. Nå badne vaska og endurfødt. Humbuk. Det endurføingen selv som tvåar. Det er ikke dåpsvattnet som endurføing. Så du tar kopp alt av høtte. Ta i du verur endurføtter. Ta du tvåar. Endurføingen selv tvåar det. Og ta kanst du bli døtter. Annars det avkommet tja frelstun høylagt. Og endurnudjan av halga andan. Som han uthelt i akun rujeliane jøgnun Jesus Krist, frelsar av varan. Halleluja. Er jeg bygge for dem som hitja og lust at reson, at du signa deg, styrkje deg tryggvande standa fast vid tutt år, og leta tevera avgjera myndløygan og i øynun og kvarjun spurninge, og ikkje lust etter dangvarp i fyrja, kinsviltingar stående fyrja KVF, eller det som det høyra fra sønnen skittnu prætikomånen, alla stedene, middelen babsanar, pinsanar, heimusjonsfølge, alt det her pengeelskande, manna livrande patja av følge som prætikar det. Prætikar øytuk først, bare det ljøa godt, og for det føla, for alla smuilast, og de også om sitt egna omdømme, ta det velja seg år, bla bla bla. De taler ikke år, akkurat som det stender, kostar hva det kostar meg. Men at du folk lærer seg at kjenne ditt år sjalt, og leta det som stender, det som det sjálv vi høyra, og teka seg tøy at lesa ditt år, kvann det, 1 kapitel 2, 5 suger, 8 suger om dagen, pløv og tjøkken bøyblina, atter og atter og atter, og kjenne hana, først King James altså, og kjenne lost. Og Jesu navnet, amen. Take it or leave it.